Hallo, her er jeg, uten noen form for respons i det hele tatt. Skal bare dele med dere. Ok, jeg har, har laget en poll som jeg vet ikke hvordan den ser ut hos dere. Men svar på det nå, eller svar på det etter hvert. Vi kommer litt tilbake til den senere. Det henger litt sammen med noen av de tingene vi skal gå gjennom i det webinaret her. Ok. Faktasjekk i klasserommet. Kan jeg si litt kjapt om hvem jeg er, og hvorfor jeg holder webinaret her. Sånn utover det Håkon allerede har sagt, så har vi jobbet siden august med å utvikle undervisningsressurser, men også å tenke rundt det her med, hva man skal kalle det, om man kan kalle det faktasjekk, eller didaktikken rundt kritisk tenkning da. Og vi har i nesten et år satt sammen med redaksjonen og fått et veldig verdifullt innblikk i hva som beveger seg av desinformasjon, av falske nyheter og generell informasjonsforurensning eller informasjonsoverflod rundt om i verden. Vi har pilotert og evaluert undervisningsopplegg sammen med lærere og elever spredt utover Norge. Og i dette webinaret så vil jeg dele noen av de erfaringene vi har gjort oss, og gi en liten innføring i den fantastiske, eller fantastiske sjangen som faktasjekk er. Tells the story of a group of journalists inventing a new style of political news, one that seeks to revitalize the truth-seeking tradition in journalism by holding public figures to account for the things they say. Det er et sitat av en amerikansk forsker på blant annet nyhetsproduksjon og faktasjekk og hvordan mediene har forandret seg i takt med internett og informasjonstilgang. Deciding what's true. Er den sitaten her hentet fra den, en bok som er en slags case study av amerikansk faktasjekk, politisk faktasjekk. Grunnen til at jeg trekker inn det sitatet her er for å sette litt kontekst. Faktasjekk-sjangen er på mange måter en historiefortellingssjanger. Det er den historien om de journalisterne som har jobbet frem den sjangen her, ikke bare i Amerika, men over hele verden, og mange fasetter og mange mulige måter å gjøre det på. Og den historien i seg selv er ganske interessant, uten at jeg skal gå noe veldig mye mer i dybden på akkurat det webinaret her, men så vil jeg oppfordre dere til å sjekke det ut på egen hånd, for det er veldig kult. Jeg åpnet det her sitatet, eller jeg åpnet med det her sitatet for å poengtere nettopp det med denne historiefortellingen om hvordan du har funnet kildene, og hvordan prosessen rundt det, altså beskriver prosessen sånn at den som leser eller ser den faktasjekken kan gjøre den selv, kan gå etter kildene på egen hånd, kan sjekke ut de tingene du har sjekket, at den historien du forteller gjør meg i stand til å følge med under hele faktasjekken, men også nysgjerrig nok til å gjøre det selv da. Og det er litt det vi prøver å gjøre i det skoleprosjektet til faktisk, det å trigge denne nysgjerrigheten. Fordi hvis du ikke er nysgjerrig, så kommer du ikke til å gidde å lete spesielt lenge. Det merker vi, og det sier journalisterne faktisk også når vi spør dem hva som er det viktigste, hva er det viktigste å ha med seg når du skal faktasjekke noe, så er det den nysgjerrigheten. Faktasjekk. Når du sjekker kildene til andre sine faktapåstander, det er gravejournalistisk arbeid.
man tar utgangspunkt i en påstand som fremmet i det offentlige ordskiftet på en eller annen måte. Det kan være noe som har gått viralt på sosiale medier, det kan være noe som sagt på Dagsnytt 18, det kan være noe helt annet enn det. Man tar utgangspunkt i denne påstanden, og så går man og leter etter kilder som enten støtter eller motsier den påstanden her. Deretter så konkluderer man ut fra de konklusjonene man som faktasjekker redaksjonen har tilgjengelig. Det varierer veldig fra redaksjon til redaksjon og land til land. Og det som skiller faktasjekk og den store gravejournalistiske avsløringsjournalistikken eller scoop-journalistikken, er at der du en avsløring har hovedfokus på avsløringen i seg selv, noe som har skjedd, noe du som leser ikke visste om, så skal faktagraving ha et veldig sterkt fokus på hvordan man finner frem til de forskjellige kildene i den saken her. Så det skiftet, det fokuset ligger mer på selve prosessen enn det gjør på akkurat selve saken. Det gjør at man må være åpen og forklarende om metodene. Og vi finner mange faktasjekkere verden over. Det internasjonale faktasjekkenettverket IFCN har noen standarder for metode og formidling, men vi finner mange variasjoner i organisering, motivasjon og fokus. Noen mediehus har egne faktasjekkavdelinger, noen har egne faktasjekk, noen andre jobber med faktasjekk som selvstendige redaksjoner. Noen sjekker bare politikk, andre sjekker bare sosiale medier, noen sjekker bare sitt eget land, andre sjekker hele verden. Det er stor variasjon på det. Faktisk er her i Norge, Checkte er i Danmark, og så har du Full Fact i England, Faktabari ser litt ut som en bitcoin-logo, men det er altså logoen til Faktabari, en finsk faktasjekker. Snopes har levd på internett siden internets morgen, og er anerkjent blitt som en seriøs faktasjekker. Africa Check er en annen aktør som sjekker forhold i Afrika. IFCN, hvis dere går inn på IFCN sine nettsider og finner Code of Conduct, tror jeg den heter, den standarden de har formulert, den alle som er medlem i det internasjonale faktasjekkernettverket skriver under på en sånn Code of Conduct, at det her forholder vi oss til. Og så har alle faktasjekkere hver sin sånn understandard utover det. I Norge så har vi Faktisk, som et samarbeidsprosjekt mellom flere store medieaktører i Norge. Blant VG, Dagbladet, TV2, NRK, A-media og Polaris media. Faktisk er aid av de her aktørene, men journalisterne faktisk drar også stor nytte av den diversiteten som følger med det. Da. At man har erfaringer fra forskjellige mediehus, og man har erfaringer fra forskjellige måter å orientere seg i nyhetsbildet på. Grunnlaget for dette webinaret er i stor grad basert på hvordan journalisterne faktisk jobber, men også mange erfaringer fra kollegaer i andre land og i redaksjonene i de store mediehusene i Norge. Når en faktasjekker, eller når faktisk jobber, så bruker de den her som en sånn overordnet prosess. Faktisk som redaksjon overvåker ordskiftet. De får øye på påstander. Det kan være tips, det kan være sosiale medier, ting som har gått viralt. Det kan være ting man har sett selv. Det kan være påstander fra Politisk kvarter. Og når de har etablert at dette er en faktuell påstand som lar seg faktasjekke, så går journalisten i gang med arbeidet. Når den jobben er ferdig, så publiserer man og sprer det gode budskap. Altså, her er kildene for den påstanden her. Og når en journalist sitter og jobber selvstendig med en egen sak, eller flere journalister jobber sammen om en sak, så er det den prosessen her man følger.
kontakte avsender og tilsvar er som er journalistiske bestanddeler, det er en del av den prosessen du gjør som journalist. Jeg kommer tilbake til det når jeg skal snakke om klasserommet, hvordan det kan være litt utfordrende å trekke inn I en klasseromskontekst. Men det her da et bilde av metoden som, faktisk bruker. Poenget at det skal være en gjennomsiktig metode, at det skal være klart og tydelig hva man gjør og hvorfor man gjør det man gjør. Når man har sjekket påstanden, gått kildene grundig etter I kantene og sett hva som, hva folk har å si om det her, så konkluderer man. Konklusjonen en bestanddel I faktasjekken. Denne påstanden sann eller ikke? Og der det mye forskjellig metodikk, avhengig av hvem som, hvordan redaksjon man snakker med. Noen bruker Pinocchio-nese, andre bruker termer som løgner, som litt problematisk I og med at det forutsetter en intensjon om å komme med feil informasjon, og det kan man ikke nødvendigvis si noe om når man sjekker kilder. Så faktisk har forholdt seg til den skalaen dere ser her, som strekker seg fra faktisk helt sant og faktisk, til faktisk helt feil. Og den største forskjellen jo da mellom helt sant og helt feil. Og en påstand helt riktig når den basert på entydige fakta og satt I riktig kontekst. Og når en påstand helt feil, så gir fakta og kontekst et annet bilde enn det påstanden etterlater. Det her har selvfølgelig det å sette konklusjoner en ganske utfordrende øvelse. Og jeg kjenner at jeg glad jeg slipper å gjøre det selv og stå til ansvar for den konklusjonen jeg setter på noe jeg publiserer. Men Og de har mange diskusjoner og mye debatt rundt, det faktisk delvis feil, eller det faktisk delvis sant? Men de diskusjonene de har utrolig verdifulle. De utrolig givende for at du setter ord på så mange nyanser ved kontekst, ved valg av ord, ved medium påstandene fremme I. Og vi kommer litt tilbake til det når vi skal snakke om hvordan man kan gjøre faktasjekk I klasserommet. Og siden jeg nå har sendt her og snakket til dere uten å ha noen form for tilbakemelding på om folk hører på eller ikke, så tenkte jeg skulle gi dere en liten utfordring som dere kan gjøre på, på egen hånd mens dere sitter og følger med. Midt imellom, jeg vet ikke hva dere gjør mens dere ser på, skriv mail eller... Dette et skjermbilde jeg har tatt. Og jeg har ikke tenkt å si noe mer om akkurat det. Ta noen øyeblikk og notere ned interessant informasjon som kan hjelpe dere I faktasjekkeprosessen. Fordi jeg blir snart å forlate det skjermbildet her. Ok, da går jeg videre. Vi kommer tilbake til denne senere altså. Men prøv litt på egen hånd. Det litt skøy. Yes. Det allerede nevnt desinformasjon og falske nyheter. Og spesielt det her begrepet falske nyheter kan være litt... Det på en måte ikke... Det ikke vanskelig, fordi man får en øyeblikkelig forståelse av hva det snakk om. Fake news og falske nyheter begreper som gir umiddelbare assosiasjoner til noe som feil og noe som ikke helt riktig. Men det hvis du har falske nyheter, hva da ekte nyheter? Hva konstituerer en nyhet? Forskjellen på norsk og engelsk, fake news kontra falske nyheter, de har litt forskjellige konnotasjoner, brukes litt forskjellig I de ulike språkene, selv om det egentlig ganske direkte oversatt fra engelsk til norsk.
Og det her jo et begrep som blir brukt mye, falske nyheter, fordi det vi ser det som et problem, men noe av utfordringen at det nyanserer ikke alt det som påvirker informasjonsforurensning, som påvirker det her liksom informasjonskløstret og muligheten til å analysere om noe sant eller ikke. Hvordan kan jeg vite det? Falske nyheter fanger ikke alle de her elementene. For eksempel phishing som man får på mail. Det falske nyheter? Det jo ikke det. Men det befinner seg litt på en måte i samme land da. Så da har vi valgt å problematisere det her. Og når vi snakker om informasjonsforurensning, så det også et sånn type ord som gir assosiasjoner til informasjon, jo, vet vi jo alle sammen hva for noe, og forurensning vet vi jo også hva for noe. Så sett de her to sammen, og så får du en slags forståelse av at informasjonen forurenset på en eller annen måte. Men hva det som forurenser? Vi har alle sammen har en forståelse eller en mening om hva det som på en måte feil i informasjonslandskapet, men det å sette ord på det utrolig viktig for elevene. For hvis vi snakker om falske nyheter og sier Donald Trump, og så sier vi egentlig ikke noe mer enn det, så får ikke elevene muligheten til å nyansere de forskjellige elementene som finnes der ute av feil, løgn og bløff, sladder og det som verre Så hvis vi prøver å sette litt fagbegreper på det her, og det her altså, kanskje vi skal prøve å dele det inn i usant og skadelig. Det her et Venn-diagram som vi ikke har laget selv, basert på troverdige aktører. Det finnes en del varianter av den her som dere... Jeg vet ikke om jeg har muligheten til å dele lenke i etterkant av det webinaret her, men det finner jeg vel ut på et tidspunkt. Men ja, hvis vi tar og deler denne informasjonen i usann og skadelig informasjon, så har vi feil informasjon. Feil informasjon, det rett og slett menneskelige feil. Det når jeg tar feil. Jeg trodde det var sånn, viste seg at det ikke var sånn. Og det kan være feilslutning, det kan være misvisende innhold, det kan være feil kontekst. Og det ser vi jo for eksempel, altså et godt eksempel på det hvis avis skriver noe som feil, så må man rette opp i det, korrigere det, skrive en korreksjon på det etterpå. Og så har vi det som vi kaller for desinformasjon og propaganda. Og det rett og slett... Det feil informasjon med vilje. Det er fristende å kalle det løgn, fordi man bevisst går inn for å si noe som man vet selv at ikke stemmer. Men et manipulert bilde ville vi karakterisert det som løgn. Det vet jeg i hvert fall ikke om elevene mine ville gjort. Men det da, desinformasjon er ting som satt i en usann kontekst. Manipulert innhold, fabrikert innhold, bedrageri, svindel. Så vil altså desinformasjon vil fange opp både det vi refererer til som falske nyheter, men også phishing eller manipulerte bilder som gir et feil inntrykk, og så videre. Og så den siste informasjonen, som på engelsk heter malinformation, som er et veldig flott begrep på engelsk, men vi har liksom ikke noe tilsvarende prefiks for det på norsk. Så vi har valgt å kalle det for skadelig informasjon. Hvis noen har forslag til bedre begrep, go at it. Men det er altså informasjon som kan skade noen andre hvis det blir gjort offentlig, eller hvis det blir delt med en gruppe eller en befolkning. Da. Det kan være lekkasje, det kan være skikane, det kan være hatprat, og for eksempel kvinnelige politikere som blir utsatt for hets i mye større grad enn mannlige politikere havner liksom innenfor den kategorien der.
Og så den der intensjonen da, som, som litt viktig, som hvordan, hvordan kan man si noe om intensjon? Faktisk, journalisterne har valgt å ikke si noe om intensjon. Men i klasserommet så har vi kanskje litt større frihet til å ta de diskusjonene i hvert fall, uten at vi konkluderer det eller setter et stempel som sier at det riktig tolkning av intensjon. Så kan vi ta de diskusjonene med elevene. Vi kan snakke med elevene om forskjellen på feilinformasjon og desinformasjon, og hva det har å si for vår tolkning av innholdet. Og så, ja. Veldig rart å ikke ha folk her. Og så har vi noen kjennetegn på når vi møter på enten falske nyheter, eller desinformasjon, eller noe som skurrer, når vi leser ut på det store internettet. Og kanskje spesielt når vi leser nyheter, og det vi forventer er sann informasjon i sosiale medier, når vi ser nyhetsoppslag eller nyhetsoverskrifter i sosiale medier. Så er det noen tegn vi kan se etter. Og hvis saken vekker sterke følelser hos meg, så, så burde jeg stoppe opp og sjekke før jeg velger å tro på det. Jeg bør få med meg hele budskapet. Vi har en tendens til å, altså det er vanskeligere for oss å avlære oss det feil informasjon som vi allerede har antatt er sant, enn det er å lære på nytt at det er feil informasjon. Så hvis du kommer over noe som virker for godt til å være sant, eller som virker for fælt til å være sant, sørg for å få med deg hele budskapet, sånn at det ikke setter seg som en sånn halv sannhet baki der en plass. For det er vanskeligere enn vi tror å avlære oss. Vi har vel alle vært med på å spre feil informasjon på et eller annet nivå. URL. Alltid se på URL-en. Kommer dere over en bitcoin-reklame, for eksempel, som sender deg til en NRK-artikkel eller en Dagblad-artikkel, sjekk URL-en. Det står som regel ikke nrk.no eller dagbladet.no da. Sjekk bildene. Kjør bildesøk hvis du er usikker på om bildet er originalt. Sjekk tidslinjen. Når er det publisert? Er det publisert for 8 år siden? Da er den ikke nødvendigvis relevant for akkurat det du tolket det som da du leste det. Avsender og plattform. Dette kjenner vi godt til. Vi som lærere er vant til til å tolke eller til å snakke om avsenderanalyse og tolke det sammen med elevene våre, i hvert fall norsklærere. Så er det noen som spør hvordan man gjør et bildesøk. Det kommer jeg litt tilbake til senere. Og gjør research. Vi prøver å... Det finnes et fantastisk godt begrep på engelsk, som heter lateral reading. Det er når du gjør et sånt, gjør et kjapt søk, sjekk gjennom flere forskjellige typer avsendere, ser etter, ok, hva sier den, hva sier den, hva sier den, for å få det her oversiktsbildet. Et tilsvarende begrep har vi ikke nødvendigvis på norsk, men det her punktet her, stemmer informasjon overens med det du leser andre steder, det handler litt om det. Sjekk andre kilder, rett og slett. Gjør deg opp et inntrykk, og hvis ikke noen av de store mediehusene i Norge skriver om det, så er det grunn til å være litt skeptisk til det man leser da. Yes. Så når vi skal ta det her informasjonsregnskapet, når vi skal ta faktasjekk, når vi skal ta alle de her greiene inn i klasserommet, så kan vi ikke bare kopiere det faktisk redaksjonen gjør. For det første så har ikke jeg som lærer, har ikke kjennskap til alle de små journalistiske prosessene som sitter i fingerspissene deres.
Og for det andre så er det noen deler av prosessen som ikke gir mening å trekke elevene inn i, som blir litt urettferdig å be elevene om å gjøre. Og blant annet det her med å overvåke ordskiftet. Det kan være litt, altså, i faktisk så bruker man, så følger hele redaksjonen med på det. Man har teknologi som gjør at man kan holde oversikt. Man følger med på sosiale medier og har verktøy som muliggjør det på en helt annen måte enn det vi har tilgang til som lærere. Men det er kanskje ikke helt nødvendig heller, fordi når du skal jobbe med faktasjekk sammen med elevene dine, så er det litt viktig at du har eierskap til både påstander, men også de kildene som gir mening å bruke i klasserommet. Og da kan det være like greit å plukke ut påstander som du vet hvor du vil, altså du vet selv hvor du ville sjekke det da. Kontakt med kilder. Ja. Der hopper jeg litt over. Når du skal velge ut denne påstanden, vi kommer tilbake til det, så jeg går ikke så veldig dybden på det akkurat nå. Men der er... man må huske at det å legge til rette for differensiering er litt viktig. Og det må være kilder som du som lærer føler deg kompetent til å manøvrere rundt i. Og det er, når jeg setter opp denne modellen her, da, så er det egentlig mest for å vise at ting er litt annerledes i klasserommet, og det vet dere jo. Ting er jo litt annerledes i klasserommet enn det er i et vanlig arbeidslandskap. Men bit dere merke i at jeg har satt opp fortelle om faktasjekken. For det kommer vi tilbake til, nemlig. Før vi gjør det, så vil jeg bare informere om et niftig lite verktøy som heter Storyboard. Det finner dere hvis dere går inn på storyboard.mx, tror jeg, og så scroller litt ned så kan dere finne Norge. Og her, det er en programvare som scraper sosiale medier, plukker opp på hva som blir delt, hva som blir reagert på, hva som blir kommentert på, hva som rører seg da, i sosiale medier. Og hva som engasjerer folk i sosiale medier. Og her akkurat det skjermbildet her har ganske mye redaksjonelle aktører på topplista, men det er ofte at man ser at det her er det viral nettsteder, for eksempel, eller andre aktører som ikke er redaktørstyrt på samme måte, det vi gjerne vil referere til som falske nyheter. Anbefaler å sjekke ut, om ikke gjennom så bare for egen del. Det er veldig praktisk verktøy. Et viral nettsted, vet jeg, kanskje Vilde kan ta det. Ser hun på lenking på storyboard også. Men et viral nettsted er et sted som tjener penger på at saker blir hyppig spredd, og at de blir delt og klikket på, og bryr seg ikke nødvendigvis om det faktuelle innholdet, eller at dem som aktør blir tatt seriøst. Det er viktigere at det er mange innom å kjøre aktiviteter. Har vel mye med annonseinntekt å gjøre, kan jeg tenke meg. Vi må skille mellom faktapåstander og meningspåstander. Ikke bare vi som er faktisk, eller vi som lærere, eller vi i klasserommet, men vi generelt i språk, så skiller vi
vi har en sånn intuitiv forståelse av forskjellen mellom faktapåstander og meningspåstander. Og det kan være vanskelig å skille noen påstander som er nær umulig å skille mellom, og andre påstander som er helt åpenbare. Og da kommer vi tilbake til de her, den her pollen som dere har svart på. Og så da, nå har jeg ikke prøvd, vet jeg ikke hvordan det kommer til å se ut for dere. Om dere får den opp nå. Det vet jeg ikke om, men det kunne egentlig vært litt greit å få en kommentar på. Om dere i Zoom. Nei, dere ser den ikke. Ser ikke på den. Takk for at dere svarer. Ja, men det er helt riktig. Det er ikke kommet noe i delingen mellom fakta og meningspåstander enda. Men... Marie, hvis jeg får skite inn, så ser jeg at det er en knapp som heter... Ja, nei, det trykket jeg på den, vet du. Og nå ser dere den. Ja, nå har dere den foran dere. Ok, så 100% av dere mener at FPUs løsninger på situasjonen i morgen er hårreisende. Og der er det jo gjerne den her hårreisende som er litt indikerende for at det er en meningspåstand. Det er ikke noe faktuelt i hårreisende. Kanskje håret røster seg i nakken din da du hørte om det, men det er vanskelig å bevise det. Boris Johnson tilbake på jobb. Åpenbar faktapåstand. Kanskje måtte det en krise til for at også de eldre skal tas inn i teknologiens verden. Og der er det 4% som har svart faktapåstand, altså 1, og resten har svart meningspåstand. Og den tok jeg med rett og slett fordi den ikke er så enkel. Det som er stikkordet her, eller det man kan bite seg litt merke i, er ordet kanskje. Fordi det blir spekulasjon, og det, da står det, det avsenders ansvar og om det er avsenders mening, men det er litt vanskelig å navigere mellom det her, så derfor er det den dialogen som er viktig. Derfor er det den diskusjonen med elevene, det å sette ord på ordet kanskje, for eksempel. Eller var det teknologiens verden som utgjorde at det var en meningspåstand? Det vil variere fra klasserom til klasserom, fra person til person. Omtrent samtidig i fjor ble det også startet oljeleting rundt Trænarevet. Der har de fleste ment at det er faktapåstand, og en mener at det er en meningspåstand. Og den er vel, det er en ganske åpenbar fakta, eller det er en sånn, det er ganske tydelig faktapåstand, for det kan man sjekke. I fjor, samtidig som nå, ble det startet oljeleting, eller ble det ikke? Det er en faktuell påstand. Trump mener Kina kunne stoppet koronaviruset. Og der mener de fleste at det er en faktapåstand, og noen mener at det er en meningspåstand. Og det er jo Trumps mening. Så det er jo en... På en litt sånn metaplan så blir det jo en meningspåstand. Og hadde han ikke sagt noe om det, så kunne man ikke sagt at det var en faktapåstand. Men når han har ytret seg om det i det offentlige ordskiftet, så blir det en faktapåstand å gjengi at han sier det. Han har sagt det, som om han mener det. Da kan man diskutere hvorvidt det er sant eller ikke, men... Det får være opp til diskusjon. Det er helt avhengig av den diskusjon som skjer mellom dere. Norsk er like romantisk som fransk. Meningspåstand. Romantisk er vanskelig å sjekke og bevise. Så da kommer vi litt tilbake til den sliden her da. Faktapåstander og meningspåstander. Faktapåstander kan bevises. Meningspåstander kan ikke bevises.
Faktapåstander sier noe generelt om verden, mens meningspåstander sier noe om avsenders opplevelse av verden. Og det her er et opplegg som dere gjerne kan prøve dere på selv og ta med inn i, inn i klasserommet. For en fin introduksjonsøvelse, sett, lag en slide, sett påstanden opp som, sånn som dere ser på, på skjermen der. Begynn med å snakke om, om forskjellen på fakta og mening, bare sånn for å sette det i gang. Bruk den sliden jeg brukte nå, lag en egen, sett det opp på den måten som du mest komfortabel med selv. Og ta stilling til de påstandene sammen. Og diskutere hva er det som gjør her at du synes at det er en faktapåstand, eller hva er det som gjør at du synes at det er en meningspåstand. Og her er det diskusjonen som er det mest verdifulle dere får ut av det. Konklusjonen kan være, det kan være gøy å sette en konklusjon, men det er ikke der verdien ligger. Verdien ligger i det å sette ord på det innholdet da. Dette kan gjøres digitalt som poll eller forms, og med muntlig eller muntlig skriftlig diskusjon i ettertid. Jeg vil nok ikke anbefale det her som en skriftlig øvelse for elevene, fordi da får man ikke fanget den her dialogen da, rundt det, som er ganske viktig. Ok, så når, når elevene skal sjekke selv, når elevene skal faktasjekke selv, så kan det deles inn i den prosessen her. Søke opp påstand, sjekke påstand, diskutere påstand, og konkludere. Og merk at det skiller mellom søke opp påstand og sjekke påstand. Og søke innebærer denne lateral reading, da, ikke sant? Å få et overblikk over saken, sette saken inn i kontekst, kikke innom sånn kort et par kilder, og så ha oversikt. Og sjekke påstand avhenger helt av hva man skal sjekke. Hvordan kilder man besøker vil variere fra gang til gang. Noen ganger holder det å se på en statistikk og begrunne hvorfor den er nødverdig, troverdig. Andre ganger så kan du utfordre elever på å gå i dybden på det her. Man merker at også diskutere påstand ligger som en egen del av prosessen. Og igjen, det er denne dialogen da, som er viktig for å sette påstand i kontekst og problematisere kildebruk. Hvorfor kult. Jan Arve, godt innspill. Og det kan være at du som... denne konklusjonen kan være litt krevende. Hvis dere skal ha en muntlig presentasjon, og så skal elevene stå foran alle, og så skal de fortelle hvordan konklusjonen de har kommet med, det kan, og så har du kommet med helt feil konklusjon. Kanskje du mente noe helt annet enn det alle andre mente. Og det kan være litt vanskelig å stå til ansvar for akkurat det. Så her gjør du som lærer en vurdering i klasserommet og med dine elever av det som funker best. Men det er jo nyttig å øve på å stå for det du sier, eller å begrunne valget du har tatt. Og kanskje konklusjonen er riktig gitt den informasjonen du har hatt. Dessuten så kan det være litt gøy å sette et stempel false, true, på et eller annet som noen andre har sagt. Men det er det her som er den faktasjekk-prosessen som elevene i bunn og grunn går gjennom ofte. De gjør jo det her, og det er litt av poenget mitt. Faktasjekk i klasserommet skjer allerede. Det blir gjort av elever i klasserommet i hele Norge. Kanskje ikke så systematisk og strukturert, men... men de gjør jo det. De tar utgangspunkt i en påstand, de sjekker det opp, de diskuterer det med hverandre. Kanskje de ikke nødvendigvis konkluderer like systematisk som i en faktasjekk, men mange av de verktøyene har de allerede tatt i bruk. Og for å gi en slags forståelse av, ikke, kanskje ikke metodikken, men prosessen da, for å sette denne faktasjekk-prosessen inn i en klasseromskontekst. Vi bruker jo mye vurderingsmatriser, måloppnåelse, tegn på måloppnåelse. Og det her er ikke ment som et vurderingsverktøy. Det er veldig viktig å understreke at det her er ikke læringsmål som har utgangspunkt i læreplanen.
Det her en matrise jeg har satt opp for å gi en slags forståelse av hvor av spennende da, av hvordan man kan differensiere faktasjekk i klasserommet. En elev som synes at informasjonsinnhenting er vanskelig og utfordrende, så er det kanskje nok at en forstår påstanden, kan bruke søkemotor, fortell om de treffene man får når man søker på Google da, og sjekke hva avsender sier om seg selv. En elev som har litt erfaring, føler seg litt tryggere, kan få mye ut av å forklare hvorfor det er en faktapåstand, hvorfor det eventuelt ikke er det. Kan finne frem til to eller flere, en eller to relevante kilder, og forklare hvorfor de er relevante og pålitelige. Og kan søke opp hva andre sier om avsender. Hvis eleven problematiserer påstanden, sett den i kontekst, finn relevante og pålitelige kilder og gå i dybden på minst en av dem, beskriv faktasjekken slik at leseren kan utføre den selv, eller tilhøreren eller mottakeren kan utføre den selv, og søke og konkretisere og oppsummere hva andre sier om avsender, så kan dere be eleven om å sende en søknad til faktisk.no. Nei, poenget er at det her er en prosess, og man er på forskjellige steder når man skal hente inn informasjon og gjøre vurderinger og vurdere innhold og konkludere. Og din matrise her er et forsøk på å liksom sette det inn i den konteksten. Da. Og du som lærer er veldig viktig i denne prosessen. Fordi, hvis dere ser på toppen av det isfjellet der, jeg vet ikke om noen av dere har sett den illustrasjonen her, vanligvis så står det indexed web, dark web og deep web. Omvendt, dark web og deep web. Det dere ser over hav og overflate der, det er det elevene finner når de søker. Det er en liten del av internett. Det som er indeksert, kalles det, når det nås av en søkemotor. Det som på en måte er litt sånn offentlig innhold, det er en veldig liten del av internett. Innhold som er utilgjengelig, med mindre du vet hvor det er, med mindre du har adresse til databasen, eller har adresse til akkurat det nettstedet, så vil ikke det nødvendigvis være tilgjengelig, enten fordi søkemotoren ikke finner det, at det har gjemt seg selv, eller fordi innholdet ikke er spesielt relevant for ditt søk. Og her kommer du som lærer inn da. Elevene kan fint jobbe selv med søkemotor, men du som lærer må tipse om hvor du kan finne det andre innholdet. Hvor finnes de gode databasen? Hvor finnes de gode beskrivelsene, hvor finnes oversikt, statistikk, akademi, altså forskning, hvor finner man de her tingene her? Det er ikke så lett å finne på egen hånd, så der er din ekspertkompetanse ganske viktig. Og så den nederste der, veldig spennende, hemmelige innhold, det er jo det man refererer til som dark web, som egentlig er det samme, det er ikke indeksert innhold, det vises ikke, søker mot noen finner ikke. Men elevene synes ofte at det er ganske spennende, for det er ulovlig, og der skjer det mye rare greier og sånn. Heldigvis så er ikke de fleste elever i stand til å finne det her selv. Men bare en liten tips til dere som eventuelt har elever som kan, så vil jeg egentlig oppfordre å snakke med dem om det, for da har de ganske mye skills. Da har de ganske mye kunnskap om akkurat det de gjør. Hvis de finner frem til det mest gjemte innholdet på internett, det er ganske vanskelig. Da bør du, om ikke berømme det, kan være litt vanskelig hvis de har tilgang til ulovlige plasser på internett.
men ta tak i det. For der er det noen skills ute og lurer. Og så kommer vi til det her med å fortelle den faktasjekken, for det er ganske viktig. Når elevene har søkt og letet og vurdert kilder og snakket med hverandre, så kommer vi tilbake til konklusjon og formidling av innhold. Og faktasjekk i klasserommet er en praktisk muntlig øvelse. Om dere har jobbet mye med saklige og objektive tekster, så kan jo du som lærer vurdere om det her er noe dere kan skrive om, men husk at det historiefortellingselementet er litt viktig. En faktasjekk er litt som en detektivhistorie. Først gikk jeg dit, så gikk jeg dit, og så gikk jeg tilbake, for da fant jeg ut det. Video er også en god formidlingsform. Her kan elevene velge om de har lyst til å bruke ansikt eller skjermopptak, eller om de har lyst til å trekke inn elementer, kanskje de har lyst til å tegne, hvis de har lyst til det. Mye rom for kreativitet. MediaWise er en blant annet en faktasjekktjeneste. Det ligger under, dere kan sjekke det selv, men det er blant annet en faktasjekktjeneste der unge sjekker påstander som har dukket opp på sosiale medier. Dere finner dem på Instagram, dere finner dem på YouTube, MediaWise. Kanskje vil dere skrive det i chatten for noen som har lyst til å sjekke ut det. Det er gode eksempler som dere kan bruke til modellering for elevene. Gjør noe sånn som det her. Det er også godt arbeid. Og de bruker også det her begrepet lateral reading ganske mye. Vi har også en del opplegg på, jeg har hittil ikke snakket om nettsiden våre, men vi har altså noen nettsider som vi har jobbet med, hvor vi har publisert undervisningsressurser. Og der har vi noen opplegg som går på akkurat det med videoformidling. Noen tar utgangspunkt i, eller mange tar utgangspunkt i et fysisk klasserom. De blir publisert før 12. mars. Men vi har også blant annet denne beviste, som er tilpasset en digital skolehverdag, hvor elevene kan jobbe mye på egen hånd og får veiledning underveis. Tenk.faktisk.no er nettsiden vår, hvis dere har lyst til å sjekke det. Og så kommer vi tilbake til akkurat det da. Hvor jeg skal sjekke, avhenger alltid av hva jeg skal sjekke. En suksessfull faktasjekk med elevene tar utgangspunkt i din domenekunnskap, det du kan om verden. Dersom du har kunnskap om det elevene skal sjekke, og tanker om hvor du ville gå selv, er det både lettere å veilede og vurdere kildebruken til elevene. Jeg tenkte jeg skulle ta to eksempler. Jeg har ikke spesielt mye tid igjen, men hvis for eksempel noen sier at noe har skjedd, så er det typisk at vi, hvis det dukker opp en påstand om at noe har skjedd, så sjekker vi varslingskanaler og nyhetsnettsteder. I januar så vi for eksempel eksempel på ekte falske nyheter, bokstavlig talt, som spredde seg via Snapchat, hvor noen hadde vært inn på vg.no og gått inn i redigeringsmodus der, og tatt bilde av de hadde endret en overskrift, og så tok de bilde av det. Så det så ut som at det var en ekte artikkel hvor det stod «Korona har nådd Norge». Husk at det var i januar, så da var det en ganske syk nyhet. Og det her var det her ble spredd da. Det ble spredd rundt sosiale medier. Og da må vi gå inn og sjekke de her varslingstjenestene av ulik slag. Det ser vi også nå med koronaepidemien og covid-19 og informasjonsbehovet som har oppstått i kjølvannet av det, så har vi alle sammen blitt veldig godt kjent med FHI som en sånn varslingskanal. Hvis du møter på statistikk, eller hvis dere tar utgangspunkt i en statistikkpåstand når dere jobber med det her i klasserommet, så er det jo, kommer man ikke utenom SSB og nevner det. Men SSB kan være ganske vanskelig å jobbe med, og jeg sliter selv med å manøvrere meg rundt i de databasene deres. Så hvis du skal ta utgangspunkt i en påstand som man må hente på SSB, så prøv å bruke de visuelle
ressursene de har tilgjengelig, for det gjør det veldig mye lettere for elevene å jobbe med. Men det finnes så masse data, og det finnes så masse kul statistikk. 9 av 10 lytter til Beyoncé hver dag, eller noe som relaterer til elevene sin hver dag. Da. Steam har en del statistikk som ligger åpent på, du kan finne en del Steam-statistikk. Steam er en spilleplattform. Så det har ganske mye data på hvor lenge folk spiller, hvordan spill folk spiller mest, hvordan folk ser på når de... Altså, og så har du for eksempel Twitch, som en streamertjeneste, de har også statistikk. Spotify kan man finne en del kul statistikk på. Og så har jeg trukket inn lovdata her, og det er jo ikke statistikk per se, men jeg vil bare... det er en god tjeneste. Man kan, hvis man trykker Ctrl F når man er og søker på lovdata, så er det relativt lett å manøvrere seg rundt der. Ok. Så var det den her da. Og hadde det her vært et vanlig seminar, så hadde jeg jo spurt dere, hva har dere funnet ut? Hva fant dere ut om, om denne artikkelen her? Og kanskje dere kan skrive det i kommentarene, vet ikke. Det er ikke, det er bare 4 minutter igjen, så kanskje jeg skal gå litt sånn kjapt gjennom det mens jeg venter på eventuelle kommentarer. Det er flere ting man kan bite seg litt merke i når man ser på den her. Blant annet avsender, nyhetshjulet. Yes, nyhetshjulet.no er en avsender. Og det, da er spørsmålet, er Holone googlet nyhetshjulet og fant ut at det var et satirenettsted. Veldig bra. Og da er det jo humor, så det er egentlig case closed i seg selv. Hvis det er satire, så da kan jeg ikke regne med at det er sant, da kan jeg regne med at det er tull. Hvis vi skal gå litt i dybden på det, da, om man er inne på den artikkelen, og så finner man ut at, så leser man den, så bruker de blant annet en karakter, eller de intervjuer da, en kilde som heter Aslak Dyregrov. Og hvem er han Aslak Dyregrov? Finnes han? Er det et falskt navn? Har de tatt et bilde fra noen andre? Nyhetshjulet bruker ganske mye bilder, som stock photos og andre typer bilder, som får ganske rare treff hvis man søker på dem. Når man bildesøker, nå har jeg bare lagt inn et skjermbilde akkurat her, for jeg har ikke tort å legge opp til video, men på, hvis dere går på Google og så trykker dere på bilder øverst i høyre hjørne, så vil dere komme til en sånn bildesøkevisning hvor dere kan laste opp enten bilder eller legge til lenke. Og da får man det her, white hippies. White hippie er liksom taggen som Google legger på det. Eller her, happy hippie drinking a green vegetable smoothie stock. Og her ser dere at det er samme fyren da, som går igjen på alle de her bildene, og det er en ganske grei integrasjon på at det ikke er en Aslak i hvert fall. Det er jo et ekte menneske, men det er ikke en Aslak Dyregrov. Så for å oppsummere hele sulamitten, vanskelig å oppsummere alt da, men noen ting jeg vil trekke frem, og det er å være nysgjerrig sammen. Lek med den nysgjerrigheten. Prøv å stimulere hverandre til å ha litt utholdenhet når man søker. Sjekk flere kilder, ikke fordi du må, men fordi det egentlig er litt spennende å vite hva folk sier om det. Lag deres egen samling med kilder, databaser. Vi faktisk har en ganske sånn, vi har en oversikt over ulike kilder, ulike databaser, men den er så stor, og det er ikke sortert nødvendigvis. Så lag dere skjeen i klasserommet. Sett opp, lag et Excel-ark, eller hvordan dere velger å gjøre det. Relevans og troverdighet varierer fra påstand til påstand. FOI er troverdig når de snakker om korona. De er ikke troverdige når de snakker om fotballspillere. Det er
vet jo at det er sånn, men det kan aldri nevnes før mange ganger. Og fortell faktasjekken. Fortell den muntlig, eller bruk alle de fortelleteknikkene dere har tilgjengelig, og fortell faktasjekken. Og med det, så sier jeg meg ferdig. Ja, skal vi se enda. Før jeg starter. Ja, du må avslutte delingen din, for at jeg skal synes det. Yes. Der. Ja. Yes. Nei, men tusen takk, Maria. Det her var kjempespennende og veldig nyttig. Du har brukt opp den timen vi hadde satt av. Men jeg tenker, hvis det noen som kommer med noen spørsmål avslutningsvis nå i chatten mens jeg runder av, hva egentlig fakta, spør Jan Arve. Den er tung å svare på, kanskje? Ja, den er tung å svare på. Vi har en generell enighet om hva som konstituerer pålitelig kunnskap. Er det forsket på riktig måte, så kan man si at det er sant. Er det, har man observanter på det? Er det noe som har sett det skje, så er det sant. Har vi statistikk? Det er jo veldig mye av det faktisk gjør, er jo tallbasert, rett og slett, for det kan man faktisk si er fakta. For det tallene jobber på den måten, data jobber på den måten. Men det finnes jo enhver lærer som har prøvd å gå i disputt med en elev om en konspirasjonsteori, for eksempel, har kanskje møtt på at det kan være litt vanskelig å si at jo, men det er sant fordi det er sant. Mm. Det er et veldig godt spørsmål. Veldig stort spørsmål, Jan Arvid. Det er også er det noe man kan diskutere i klasserommet. Masse. Mm. Helt ennå. Hvor ofte legger dere ut nye opplegg på tenk.faktisk? Det varierer litt. Vi har hatt en ganske grei streak i perioder. Akkurat nå har det ikke kommet noen nye på en stund, men vi har ikke noe gjennomsnittlig, kanskje en eller to ganger i uka, hvis jeg skulle tippe. Mm. Ja. Ja. Fakta er det som gjør faktapåstandene sann. Fakta er sannhetsgjøre. Oi, Jan Arve. Ja, den det er dessverre sånn at det dere skriver i chatten, det er ikke synlig for hverandre, så det er det bare vi i panelet som ser. Men den kan vi jo tygge på. Fakta er det som gjør fakta påstandene sanne. Fakta er sannhetsgjørere. Spørsmålstegn, skriver Jan Arve. Ja, men altså, sirkeldefinisjoner er jo vanskelig. Hva er egentlig fakta? Jo, fakta er fakta. Vi har på en måte lagt det meningsinnholdet i begrepet fakta, og hvis man skal stille spørsmålstegn ved det, så blir man å gå i en sånn evig sirkel. Ja, ja. Men det har jo vært en del sånne diskusjoner rundt hvorvidt de faktapåstandene dere sjekker faktisk egner seg for faktasjekk. Mm. Det er jo stadig noen som prøver å undergrave hele ideen faktasjekk. Ja, da. Kan vi si noe til det? Ja, da, og det er jo sunt for et ordskifte at det gjøres. Absolutt. Men så har det jo også noen påstander som blir fremmet i ordskiftet som er faktapåstander. For eksempel, om 2 år så kommer vi til å være ferdig med karantene, for eksempel, eller lockdown. Mm. Det er jo en faktapåstand, men det kan ikke sjekkes før om 2 år. Ja, nettopp. Og det er også problematisk. Nei, men jeg tror vi runder av der. Jeg vil bare minne dere om å fylle ut den evalueringen som skal komme automatisk når dere logger av. Og så håper jeg at så mange som mulig sjekker ut programmet til Enkull Atom neste uke og blir med på sesjonene der. Det bør være noe for alle og enhver. Tusen takk til deg, Marie, for at du kjørte dette webinaret. Tusen takk til alle dere som var med oss i dag. Takk til alle som har chatta. Ja. Veldig bra. Takk for det.
Ok. Ha det godt.